Hallo folkens, i dag skal jeg ta en titt på T-Motors FT5. Det er en 4S versjon. Jeg har kjøpt en PNP fra Elefun. Vi skal lodde på mottaker og testflyen. Jeg skal få Hank Titanium på testflyen stopp for å se hva han syns ut av boksen. Og så skal vi tune litt ut fra rates hva vi liker og prøve den veien. Først skal vi ta en titt på hva som er oppe i esken. Flott, kjekt å ha. Det er 5143. Vi har pads og klistremerker faktisk. Propnuts. Strap. Og her er drona. Helt klar. Bortsett fra mottaker. Og her er det faktisk en bruksanvisning også. Eller lignende, skal vi se. Den så veldig syk ut, det er ikke hver dag han får med. Jeg skal ta en titt. Ja, jæklig bra. Det var ikke veldig mye til bruksanvisning, men her ser du delenummerne på det meste. Så det var kjekt å ha med. Sånn ser drona ut. Jeg synes den er ganske sexy å se på. Jeg liker de rosa detaljene, kunne godt vært noe på tuppene her også. Caddx kamera. Rush Vetex med printa antenne mount og klargjort egentlig for TBS eller R9M. Jeg vet ikke hvordan det er med R9M nå, men jeg vil nok kanskje gått for TBS'en. Jeg skal gå for XM Plus. Så vi skal prøve å lodde på og se hvordan det er. Det kule med den dronen her er at den har et panser her. Eller hva man skal kalle det for noen topplokk. Så jeg bare skruer av de to skruene, løfter av toppplata. Og så har du fri tilgang til alt du trenger. Utrolig ryddig og fint rig. Du har vel også plass til DJI her. Nå er dette en 4S versjon med 2306 2400 kW motor. Så dette blir spennende. Da skal jeg ta lodde. Jeg popper av topplokket. Utrolig fint å lodde her. Jeg tenkte jeg skulle bruke UR3. Den ser ledig ut. Da er det T for transmit, det er veldig enkelt å huske. T for transmit, det er transmitteren, det er den som sender. R for receive. Receiver, ikke sant? Tar imot. Så da skal jeg koble XM Plus'en rett på her og se hvordan det går. Som du ser her, så kan du ta det med en gang. Stand-upsen også er ganske forsterket på begge sider. Så skal ikke ha så mye å si, men jeg er veldig spent på den løsningen der. Men jeg skal bruke UR3. Da skal jeg ha S-buss på R3. Og 5 volt og jord. Kjør fort fyll. Da har jeg fått lodda. Lodda på tre punkter her. Gul i midten, 5 volt og jord. Så ser jeg nå at det var allerede lagt på tinn. På femmeren. UR5, så er det lodda på. Satt ledningen på og lodda på. Jeg tenkte kanskje jeg skulle ha receiveren bak her. Men først må jeg binde. Så må vi se. Da setter jeg ned bind. Kjell med 3 off. Der, piperen. Da er den i bind mode. Da legger jeg den så langt unna jeg klarer. Og så kobler jeg til et batteri. Jeg tar det som jeg lodder med. Mye der. Ser du skiveren der? Jeg har en liten knapp der. Så jeg holder inn den. Der tror jeg den lyser solid grønt. Det er ikke noe til å sies. Ut av beinmånd på fjernkontrollen. Kobler fra. Plugg igjen. Og nå lyser vi grønt. Sånn binder eksempelsen. Da er neste Betaflight. Jeg skal sette denne fast innunder her, få ut antenne, og så er det Betaflight neste. Yes, da er vi i Betaflight. Vi plugger USB-kabelen og trykker på Connect. Her får vi første tabben i setup, og her beveger jeg litt på drona. For å se om man beveger seg samme retning som jeg beveger selve drona. Den pila der er jo fremover der kameraet ditt peker selvfølgelig. Her skal jeg sjekke om Serial RX er på UART5, det er den, det ser dere der, var allerede satt opp. Og VTX'en med Smart Audio,
også allerede satt opp, så jeg tenkte ikke å gjøre noen ting faktisk, veldig ordentlig. Da skal vi til konfiguratoren. Her skal jeg ikke gjøre noen ting. Jeg liker å ha på Air Mode, så jeg setter på Air Mode helt nederst. Du ser det her. Der. Bare trykk på den og trykke Save og Reboot. Så blir det lagret. Så går jeg til PID-tuning. Her skal jeg heller ikke gjøre så mye, men her er PID-sa, og her er rate-sa. Kan hende kommer til noe med det etter hvert, men vi flyr stokk. Her ser du inputsa fra fjernkontrollen min. Her sjekker jeg om alle går riktig vei, når jeg har full gass, sånn at den er på full, og så videre, og så videre. RSSI'en, som jeg kan få opp i kamera, ikke på fjernkontrollen, setter på kanal 12, eller AVX 12. Da kan jeg sette på at jeg får se det i OSD-en. Her kan jeg også bevege stikkene, så ser nederst høyre, så ser du at dronen beveger seg, og da skal den bevege seg i forhold til hvilken stikker jeg beveger. Modes. Her må du sette på arm, det ikke forhåndslagret, så trykker du på add range, og så vipper du på bryteren, og da går den over på den kanalen automatisk. Og så flytter du slideren, det gule feltet, til der som du ser den lille gule prikken her. Og når den midt under, så blir det aktivisert. Sånn som det. Vi skal til OSD-en. Jeg liker å ha en god del ting i OSD-en, men jeg har ikke tenkt å bruke så veldig mye tid på den nå. Jeg skal flytte T-motor-navnet, altså navnet på drona, som jeg så at jeg ikke endret lenger eller tidligere her. Flytter det litt ned, for det kommer midt i synsfeltet, og veldig forstyrrende, så jeg vil ha alt som av OSD-ting har jeg på kantene. Bare for å legge til, bare for å bra vise det, så kan du legge til voltage. Jeg pleier å bruke cell voltage, tilfelle jeg skal gå over på 6S eller noe, så holder jeg styr på bare cella i stedet for hva som er totalvolten. Men nå trykker jeg bare på en, bare for å vise som et eksempel. Da popper den opp midt på skjermen, og så det bare trykk og holde. Flytt den dit du vil. Så enkelt det. Så skal vi inn og vete X-en. Og sjekke om tabletten og alt i orden der. Det det, så bruker ikke så mye tid på det. Man starter på Raceband 1 på 200 mW, for det jeg brukte den på sist. Det var det egentlig. Da skal vi gå videre, vi tenker. Yes, da har jeg fått lodda. Lodda her på World 5. Vi har satt opp i Betaflight. Jeg har satt fast receiveren her. En dobbeltsidig teipare. Satt på to strips her og antenner ut, bare for å få det til å funke noen forløpig. Og så skal jeg sette på lokket og sette på padden, så vi får får flytte litt. Det føles veldig smooth, da. Motoren alt, liksom. Synes ikke rates var svært heller, eller var det helt stopp, liksom? Nei, ikke heller. Den var veldig god, veldig soft. Nok punch. Det føles veldig deilig, og så rates er veldig bra. Jeg liker dem, veldig mykt. Det ikke så hissig som det jeg bruker. Ja, det virker som det ganske selvsikker ganske fort, da. Så, ja, veldig soft. Eller smooth. Ja. Åh,
nesten så jeg har lyst på det selv. Men rates er... Ja, litt... Den er rask, men stikka dine føles bra. Hva tenker du om droner generelt da? Det føles... Tenk på rammeverket og... Det føles lett, og så får du lenge hangtime, og det tror jeg blir når armene er veldig smale da. Som jeg foretrekker nå i de nye rammene. Jeg har ikke crash-testet den enda, men det tror jeg vi la være. Jeg tror det er greit å la være. Ja. Men den føles veldig behagelig. Det føles som min egen quad egentlig. Rett ut av boksen da. Jeg har jo tunet litt og brukt mye tid på den. Valgte ut riktig motoren og alt liksom. Hvis du skulle gjort noen forandringer på tuningen nå, hva ville du gjort for annerledes da? Jeg synes den var veldig fint. Jeg likte den. Ja. Veldig bra. Bra jobba T-motor faktisk. Og hvis du ikke har gjort noe annet enn plugga i skiveren, så er den jo tippt opp. Anbefaler. Wow. Det var første batteriet, så check it out. Yes, da var den ferdig flydd og testet. En par ting som jeg har lagt merke til, og sånn her kan være greit å feste med en strips. Jeg følte ikke med noen strips, men det burde kanskje gjort, men det ble stripset fast. Kamera, veldig ordentlig, men det var løst. Jeg sjekket ikke det, det kunne jeg jo sjekket selvfølgelig, men ja, det gikk veldig greit for det. En annen patent på antenne bør ordnes, og ellers så er jeg ganske fornøyd, altså. Nei,